at jeg skulle vise noen eksempler. Da tar vi den her. Vi vil ha noen sånne referanser. Her er det systemet som jeg lager for Fipno. Og da har jeg et skjema som er hovedbildet som vi starter med. Og fra det skjemaet her så får vi tilgang til alt det andre. Og hva er det vi har her? Jo, vi har tabeller. Og vi har query, som vi har sett litt på. Vi har skjema. Vi har rapporter som vi ikke har vært borti. Men det er en måte å få printet ut eller få laget oversikter over data. Makro bruker ikke vi, men vi har moduler. Og jeg har tre generelle moduler. Den gjør en spesiell jobb, den gjør en spesiell jobb, men global, her har jeg alle de public-deklarasjonene. Og som dere kan se, her er ingen i-er og n-er. Her er variabler som skal gjelde i hele systemet. Fargekoder, jeg bruker det som fargekode i programmet mitt. En del standardverdier, effektiv platebredde for eksempel. Den er 12,20 minus det monnet du må ha for å sage 5 mm her. Effektiv platelengde 2440 mm minus noen verdier. Så dette er konstanter som vil være kjent i hele programmet. Så en del systemdata som jeg leser inn ved oppstart fra en tabell, en del filadresser og sånne ting. Også en del variabler. Her er en objekttype som jeg bruker for å beskrive disse forskjellige objektene mine. Og alt dette er public. Og så har jeg en hel høy med forskjellige public-funksjoner nedover her, som jeg bruker i hele programmet. For eksempel hent frem navn på leverandør. Hent varenummer. Tell opp antall rekord. Og så videre. Dette er ting som jeg trenger overalt i programmet. Og da legger jeg det her, og så sier jeg public. Her for eksempel konverterer dato til SQL-format. Når du skal gjøre en del søkinger på dato i SQL, så forlanger han ha dato på amerikansk format, altså måned, dag, år, i stedet for dag, måned, år. Dette konverterer til det. Da. Så hvis jeg trenger en funksjon mer enn ett sted, så legger jeg den her og kaller den public, og da har jeg tilgang på den overalt ellers. Det var de. Vi kan jo se på hva dette programmet gjør. Hoved, som sagt, her får vi tilgang til det meste. Her er sånn typisk måte å gjøre det på. Her velger du en artikkel, la oss si bed. Så kan du si at du vil ha en ny seng. Det får ikke lov til, for den er aldri deklarert, men du kan si vis. Der viser du den. Uff, ja, nå får vi. Jeg må. Problemet er at jeg endrer på PC-en min hele tiden på oppsettet. Tull. Skal bare se om jeg på en enkel måte kan få tilgang. Han mangler Microsoft Outlook Library. Nå skal jeg se hva vi har i stedet for.
like mye vi har i stedet for. Jeg har en gammel versjon her, så jeg må bruke. Da går det bedre. Så her har vi en artikkel, for eksempel bed, vis. Her får vi et skjema som viser den, alle data om den artikkelen. Og her har vi et program på den artikkelen. Dessverre så er den her laget for litt større skjerm. Så poenget er at jeg opererer med masse skjema. Et skjema for hver ting. Dette er et skjema for å vise programmet som hører til en artikkel. Vi programmerer artikkelen her, det har jeg snakket om før. Vi har et skjema her som gir oss vi har et skjema her som gir alle opplysninger om en artikkel. Vi har et subskjema her som viser egenskapene til artikkelen. Så det her fungerer som at du har de her kommandoene åpner stort sett skjema. Her har jeg subform. Og så bruker jeg litt fagkoder for å skille forskjellige felt fra hverandre. Dette her er alt det de har lagt inn i en ordre. Det kan selvfølgelig bli for mye farger, men på en annen måte så kan det være greit hvis du har flere her ved hvert sånt objekt har to linjer. Og da kan det være greit å bruke fargene. Så her er det egenskapene til dette objektet i en bokhylle. Og dette er verdien på egenskapene. Og så bruker jeg subform som et veldig sterkt begrep i Visual Basic. Veldig lett å bruke. Så ideen er, jeg har masse skjema, skjema innen skjema, og så videre. Men det holder hele strukturen. Og så har jeg disse her globale modulene for det som er felles. Så veldig ofte så programmerer jeg, for eksempel, hvis vi går inn i det skjemaet her og ser. Så her er hele deklarasjonen av skjemaet. Vi kan se på koden. Så det er noen få variabler her som er tilgjengelige i hele skjemaet. Og vi ser at de der, alle sammen er public. De trenger jeg å vite noe om utenfor skjemaet. Og her legger jeg inn masse funksjoner for, som gjelder for akkurat dette skjemaet. Det er det her det mest største skjemaet mitt. Så masse kode inn i her. Men dette er koden som er lokal for skjemaet, kun tilgjengelig i skjemaet. Men selvfølgelig, av og til så oppdager du at du trenger det samme et annet sted. Da flytter jeg det ut herfra, og så legger jeg det i modul. Noen av de funksjonene her er public. Den der fix lugar, hvis jeg ikke husker hva jeg gjorde, den er public, og neste subnummer er public, for de trenger jeg utenfor også. Men stort sett så er det private inne i skjemaet. Du kan si, hvorfor tar ikke den public-rutinen og hiver ut i den globale modulen? Men da får ikke en tilgang til feltene i skjemaet. Så når du lager noe inne i et skjema, så får du tilgang til alle knappene og alle feltene. Og det kan være viktig. Og så hvis andre skal ha tak i den, vel, da lager du en public. Så, men det blir ofte liksom flytting frem og tilbake. Du er laget en liten rutine som jeg trenger her, og så ser jeg trenger den andre steder også. Da tar jeg den vekk fra skjemaet, og så legger jeg den i global, og så kaller den public, så blir den tilgjengelig andre steder fra. Slipper du programmere den to steder. Men jeg har ikke så veldig mange sånne skjemavariabler. Vi så det var bare noen få. Og grunnen til det at det er litt tungvint å ha variabler her oppe,
for det at du må holde hele tiden holde orden på dem. Så jeg har jo, her ser du typisk, her har vi noen lokale variabler inne i den her subben. Og det den gjør noe mot en tabell, og så returnerer den en verdi. Så de aller fleste funksjonene her, de gjør ting mot databasen. Henter fra databasen, teller opp, sant? Tell gjennom her, setter inn i, plukker ut, teller opp, setter verdier i skjemaet. Så du kan si at hvis du ser på en standardfunksjon her da, så det jeg gjør, i en form så har du variabler eller felt i formen, altså for eksempel du har et felt her, da er det artikkel, slike felt har du. Og så en typisk funksjon, typisk sub, den henter data fra databasen, altså fra tabeller, og oppdaterer felt i skjema. Så jeg har ikke så veldig mange variabler globalt i skjema. Så det er ofte sånn vi har skjema her, så har vi databasen her, og så de funksjonene mine, de sitter der og flytter data frem og tilbake. Det vi ser på alle disse funksjonene her, den gjør en assert into, nei, jeg bruker riktig mus, den gjør en assert into, den gjør en update, denne her selekter, denne her tar en select, den gjør en select, select, og så videre. Så nesten alle funksjonene jobber mot databasen og skjema. Ideen er selvfølgelig at brukeren har dette skjemaet, og vi skal holde det ajourført til enhver tid. Det som er litt ideen med det systemet her, er at vi skal sette inn møbler i et lugar. Nå har jeg bare to testlugarer her. Vi kan se på den der sengen vår. Så har den egenskaper, lengde, bredde, farge. Og her sånn har vi brukt koder da, fordi vi bruker samme farge for hele skibet. Antall skuffer, vi kan endre den. Vi kan si at vi skal ha skuffene til høyre i stedet for til venstre, og så videre. Så her setter du egenskapen til seng, og så kan du da trykke her nede, inkludere i ordrelisten, og da blir sengen satt inn øverst her. Så hva gjorde vi? Jo, når jeg skrev bed her, så hentet jeg alle data om en seng, presenterte alle egenskapene her, når kunden får lov å velge egenskaper, sett inn her, flytter data herfra inn i ordrelisten. Så du sitter der og så flytter mellom skjema.
Og som vi så har vi ganske mange skjema i et sånt system. Nå er det her et system på en hel bedrift, men så dette her er de skjemaene vi har. Dette var det ordreskjema vi nettopp så på, det største. Masse tabeller. Noen query. Mange skjema. Og moduler har vi her. De her, den legger ut plater, komponenter på plater, men det var den globale vi nettopp så på, og der ser vi at det har vi så å si bare public variable. Ingen, de eneste private er det du har inne i funksjonen her, men alt her er public, for det er et hensikt med å ha det her, det skal være tilgjengelig utenifra. Det er klart at det som er oppgaven med såpass store system, det holder en struktur. Og litt av problemen er at av og til så vet du hva du skal gjøre før du gjør det. Og da kan du starte med en fin struktur. Men sånn som det prosjektet her, så på en måte kommer kunnskapen litt om litt. Og da er det vanskelig å lage en god struktur fra starten av. Så det er mange ting her jeg kunne tenkt meg å endre litt på. Men du har gjort noen valg, og så blir du liksom bundet av de valgene du har gjort. Og av og til så kan du ha gjort gode valg, og av og til kan du gi et litt dårlig valg. Så det å holde orden på strukturen, det er vel det som er den store jobben når du sitter og programmerer. Du ser bare enkel funksjon. Så vi ser nedover her, er jo egentlig ganske enkle. Ikke så veldig avansert programmering. Og det er også typisk for sånne administrative system, at hva du har noen looper og if-setninger, while-er sånn som her, hva denne gjør, ja, her søker vi gjennom programmene etter en string. Brukeren lurer på hvor jeg har brukt dette her begrepet i programmene, så leter de gjennom alle, så det er sånn, noe vi også har gjort i øving, vi har lett gjennom tekster. Men du ser det ikke noe typiske kompliserte formler. Det er stort sett å flytte verdier rundt omkring. Så vi har forløker, leter i tekster, typiske ting vi gjør, henter fra tabeller. Her henter jeg grunnleggende data fra systemdata. Det er hvor tegninger ligger og hvor bilder ligger. Trenger de en forbindelse. Så ikke mye komplekse algoritmer. Ikke her. Mer enkle ting. Så kan vi gå til et annet program. Dette har vi sett før, det er det propellerprogrammet. Og her er det noe mer komplekse algoritmer. Skal vi se. Vi kan trykke F11. Ja, det kan vi ikke gjøre. Skal vi se. Den vi skal se på. Her ser du at det her skjemaet gjør en lukket operasjon, og her har jeg masse variabler definert inn i skjemaet. Og her ser vi begynner å få litt formler i koden. Her driver å finne beste tilpassning av propeller. Så noe formler, men ikke så veldig mye.
hente data fra databasen, her nytt kosinus og sinus, vi roterer et objekt. Rotering, sjekker, avvik. Ja. Så poenget er at litt avhengig av applikasjonen, så får du litt forskjellig type kode. Så her kjører vi en del formler, en del enkle geometrialgoritmer. Nå det tøffe programmet her som har de vanskelige formlene, det har jeg skrevet i Visual Basic, og det ligger ikke her i det hele tatt. Så det har jeg skrevet inn. For det skal gå litt kjappere enn det skulle gått i Access. Igjen er kunsten å holde orden på strukturen i programmet. Skal jeg se, tok jeg med... Nei, jeg tok ikke med den Visual Basic... Den har jeg her. Skal vi se, vi skal PPK ny. Så dette her kunne laget i Visual Basic, men jeg kunne laget i VBA i Access, men jeg laget i VB for å mistet jeg kontrollen nå med. Litt dårlig nettforbindelse, så jeg mister forbindelsen her. Det er litt rart at ikke vi kan bruke lokalnettet på vår egen høyskole. Her kanskje. Nei. Jo. Her er det mer matematikk. Og grunnen til at jeg laget i Visual Basic og ikke Access var at det skulle kjøre litt saktere. Her for eksempel evaluerer vi splankurver. Høres veldig fint ut. Men altså det formler du finner på nettet, men jeg måtte tilpasse det ditt da. Og her ser vi, kommer det mer formler. Igjen så er det litt viktig at du strukturerer det fint, for da kan du skille ut deler av formlene på enkelte steder. Dette var et forferdelig program å lage. Ideen med dette programmet her, det var jo som jeg snakket om før. Når de støper et propellblad, så kunne vi ha et blad som ser sånn ut. Problemet er at hvis du lager da en form som ser sånn ut og fyller metall i formen, når det størkner så får du noe som er mindre. Altså så blåser de opp hele bladet. De gjør det hvis de overdriver litt. Så gjør de noe sånn. Så lager de en form som er alt for stor, så fyller de med metall, så størkner metallet. Og så får de ut et emne som ligger inni her, som forhåpentligvis er en del større enn det der. Og så må de slipe vekk veldig mye. Men det vi har sett på da, er at her blir det veldig mye ekstra arbeid. Så det vi sier er at vi ser at når sånne blad størkner, så størkner de mye sånn på kantene, men nesten ingenting midt på. Og det vi gjør her da, er at vi lager en sånn modell i tre, altså som skal brukes til å lage formen, som tar hensyn til hvor størkningen skjer,
Og da må vi lage en helt ny geometri, og det er det som vi gjør egentlig her da. Ja, nettopp. Her er det ikke mye forbindelse. Så det programmet har masse formler, og mye mer komplekse algoritmer. Mens det vi gjør for ShipIt, og det som vi gjør for OSAU administrativt, det er stort sett sånn som vi har holdt på. Det er å flytte data mellom felt, og telle opp og telle ned, og søke ut og sortere og gjøre den typen ting. Mye, mye enklere. Hva er klokken mitt? 11.42. Er det noen spørsmål her? Men som sagt, jeg har laget en global modul i alle de prosjektene jeg har. Der legger jeg variabler som jeg trenger i hele prosjektet, viktige variabler. Og så legger jeg subber og functions som jeg skal bruke fra mer enn ett sted. Så av og til så har du en sub og function som du ikke kan flytte dit. Hvorfor det? Jo, for han trenger ting som ligger i skjemaet. Han skal bruke de feltene som er i skjemaet. Og da henviser jeg med den forms-muligheten som vi visste i sted. Og hvis vi kan jo se på den her ShipIt, ja, vi kan ta den nye versjonen, for vi skal ikke kjøre den. Bare glem det. Hvis jeg søker på Ctrl-F forms ordre, her henviser jeg til et ordrenummer som er valgt i det skjemaet. Så forms ordre, ser vi går igjen overalt. Det henter artikkelnavn fra skjemaet. Her henter jeg høyeste posisjonsnummer fra skjemaet, og så videre. Så jeg har det skjemaet som vi så på i sted, der vi legger inn artikler og møbler. Det er et viktig skjema hos meg, og mange andre skjemaer henviser til variabler som finnes der. Og her ser dere hvorfor jeg rotet litt. Jeg er vant til å skrive utropstegn her, mens den versjonen som lå på den PC-en her, av en eller annen grunn, ville ha punkter. Nei, det var den versjonen, det var 2010-versjonen som vi kjørte på den sted. Men så her henviser jeg til de tingene. Det går bare ikke bra. Nei, men hvis vi går inn i, husker det er tekst høyeste postnummer, så går vi inn i formsordre. Den. Jeg skulle gå i design view. Tekst høyeste postnummer er her et felt i skjemaet som jeg da refererer til utenifra. Så hvis jeg ser på ordre, det ligger, er det den properties. Her ligger det feltet. Så hvis jeg skriver forms ordre, så kan jeg henvise til det feltet, verdien i det feltet utenifra skjemaet. Så disse feltene er alle public i utgangspunktet. Ellers hvis jeg ser på variabler her, så har jeg disse noen få public. Endring pågår, den er true når jeg holder på å endre på en artikkel. Det vil alle skjema utenfor kunne få tak i. Men merk at jeg henviser hele tiden til felt i skjemaet. Så om du har et skjema, og skjemaet er åpnet,
så kan du henvise til de feltene fra andre skjema. Og det er nyttig for meg, for det skjemaet der er et veldig viktig skjema, og veldig mye skjer rundt det skjemaet der. Så alle felt i et skjema, alle de her, de er i utgangspunktet public. Alle felt du har. For eksempel det her, artikkel-ID-en, den bruker jeg hele tiden for å henvise til andre. Så når du har laget et skjema, så kan altså andre skjema få tak i variable feltene i det skjemaet. Og som sagt, når dere lager disse her modulene, så er dette variablet så tilgjengelig i hele programmet, og av den grunn bør de ikke hete I og J og M og N. Da bør de ha navn som ikke gjør at du ikke misforstår. Så du skal se nedover her, så bør det ikke være en eneste variabel som har et kort navn. Sånn, effektiv platebredde, effektiv platelengde, lange selvforklarende navn, og det er spesielt fordi disse verdiene skal brukes i hele programmet. Og da er de public konstanter. Public, public, public. Det er ingen, det kan være en annen liten, men det er stort sett har ikke private i det hele tatt. For alt det her er funksjoner. Typene mine vil jo da være tilgjengelige. Unnskyld. Det her er typen event-type, den brukes av et program som lager sånn kontorlandskap, og der du kan ha lufterister i enkelte bord, og den typen bruker jeg da i den kontorlandskap-folderen. Så alle disse her, typen er nå kjent i hele programmet. Som om de var deklarert i hvert enkelt skjema. Det er bare for at det ikke skal forstå ikke så veldig alle detaljer, men så skal se litt hva slags kompleksitet du egentlig opererer med i en virkelig verden. Men det begynner jo selvfølgelig i det små. Det begynner med at du bygger noen grunnleggende tabeller, så bygger du noen skjema for å håndtere de tabellene, og så bygger du kode rundt det hele. Og så baller det på seg da. Skal vi gi oss der? Så i morgen fortsetter vi med oppgaver. Og da tenkte jeg kanskje forsøke på den siste oppgaven på eksamen. Den om busselskap. Så dere kan i og se på den hvis dere ønsker å være forberedt.